Tror du det mer gamle? Gravfrøsene? Det er ikke så mye å se i grunnen. Der var vel en færgekaj før der. Har du set? Ja, jeg så det. Gik det en personbåt der før? Det kan være det var herfra som gikk over til Vågstranda. Ja, dit, ja, men det må være veldig længe siden. Ja, men det var- er jo 70 år siden. Ja, men, Det så veldig gammelt ud. ja. Det var stille. Ja. Diese Laftehus, jeg liker dem veldig. Det er også et sådan kajanlæg, et gammelt. Ganske langt inn. Ikke?